Velkommen alle sammen. Jeg heter Rune Ottosen og sitter i styret i Norsk Penn, og på vegne av Norsk Penn ønsker jeg velkommen til dette debattmøtet om varsling i helsevesenet. Det er veldig hyggelig å se så mange her. For de som ikke får plass, og som heller ikke kunne komme til møtet i dag, så kan jeg gjøre oppmerksom på at dette kommer til å bli tatt opp på video og lagt ut på hjemmesiden til Norsk Penn, slik at det blir gjort tilgjengelig. Norsk Penn er jo kanskje mest kjent for å jobbe for internasjonalt sett for fengslede forfattere og journalister. Der er det jo mer enn nok å gjøre i disse dager også, men Norsk Penn har også en nasjonal strategi som vi er i ferd med å utvikle, hvor varsling er et av de temaene vi kommer til å jobbe med fremover. Og etter at vi startet å forberede dette seminaret i fjor høst, har jo det dukket opp flere saker. Et av de skal vi få høre mer om i norske medier, så dette er jo et stadig tiltagende problem og et viktig tema å gripe fatt i. Og vi har invitert varslere, fagfolk, profesjonsorganisasjoner, politikere og representanter for helsemyndigheter. Ikke alle har vært like interessert i å komme og diskutere dette, men vi har et fantastisk flott panel som skal introduseres av Christian Borch, vel kjent fra NRK i alle år, også fagforfatter, og skal lede debatten og introdusere innlederen, så da bare gir jeg ordet til deg, Christian. Han er også medlem av Norsk Penn for øvrig. Takk skal du ha. Jeg ønsker velkommen. Jeg synes det er veldig morsomt å se at dette har vakt så stor interesse. Det er jo betydelig flere av dere enn det egentlig er plass til, for å si det sånn. Det er jo alltid hyggelig. Altså, ytringsfrihet er demokratiets forutsetning. Det er å slå inn en åpen dør og si akkurat det. Men denne debatten er i utgangspunktet et signal om at den på en måte er i fare. Helsepersonell har plikt til å varsle om forhold som utsetter pasienter for farer, men igjen og igjen de senere årene så har vi jo sett at slike varslinger er stemplet som illojale og er blitt møtt med represalier fra myndigheter og sykehusledelse i form av personalsaker og så videre. Altså det er aksentuert et motsetningsforhold mellom de som gjør det de faktisk har plikt til og de som da krever en form for blind lojalitet, hvilket jo naturligvis blokkerer mulighetene for å være fri i sine ytringer. Problemet aksentueres jo ved at det har vært altså klin umulig å få med deltakere fra helsemyndighetene på denne debatten. Helseministeren kunne ikke, Bernt Høie var annerledes otherwise engaged. Hans forgjenger Jonas Gahr Støre kunne ikke. Ikke noen fra helsedirektoratet, ikke noen andre fra det politiske lederskap, ingen sykehusledere, ingen fra sykepleieforbundet, og så videre, og så videre, og så videre. Og kom altså bare ikke her og si at vi ikke har forsøkt. For det har vi. Vi begynte å jobbe med dette her i, ja nå var det vi begynte med, september i fjor, 1, 2, 3, 4, 5 måneder, altså bortimot et halvt år. Men det er altså, ja, slik er det. Det har vært målbevisst arbeidet ut fra prinsippet om tilsvarsrett, for å si det på den måten. Det er jo liksom det vi da har holdt klart. Det er altså ikke tvil om at vi har å gjøre med et særdeles hett grøtfat, og at svært mange velger å gå med kattens stive ben i stor krans rundt dette. Et interessant fenomen er jo da, altså da Dagsnytt 18, som kanskje noen av dere hørte, debatterte dette her i forrige uke, var det vel, så hadde du altså en diskusjon av noen som sier at ytringsfriheten er redusert i helsevesenet fordi det slås ned på oss varsler, og det var de enige om. Og så var direktøren på Oslo Universitetssykehus, Bjørn Erikstein, med i det samme programmet, men han ville ikke være med i debatten. Så han ble da intervjuet av programleder Fredrik Solvang etterpå, og kunne da metodisk imøtegå de tingene som har kommet frem i debatten. Og dette er jo altså også for så vidt et sånn interessant, symbolsk lite tegn på hvordan denne debatten etter hvert, eller denne debattformen etter hvert har utviklet seg. Jeg skal ikke si så mye mer om selve bakgrunnen for dette, men jeg skal gi dere altså en ganske kort bruksanvisning. Vi har, som dere ser, et, jeg hadde nær sagt et tungt panel, men man skal være forsiktig med å bruke feil metaforer for å si det forsiktig.
Men jeg skal få presentere dem i tur og orden, og da gjør jeg det ikke i den rekkefølge de nå har satt seg, for den ser litt rotet ut herfra, forløpig, men jeg tar i den rekkefølge jeg har skrevet opp. Det altså først og fremst Eli Berg, som spesialist i allmennmedisin og forfatter av bøkene på helsa løs og hold munn eller gå. Makt og avmakt i helsevesenet. Så det Karin Andersen, som stortingsrepresentant med 18 års ansiennitet i Stortinget fra SV. Så det Anne Kjersti Befring, som tidligere da direktør for juridisk avdeling i Legeforeningen, og som nå forsker på et par andre felt, har jeg forstått, på det juridiske fakultet, men som ut fra de forhåndssamtalene vi har hatt om dette, definitivt med i debatten, for å si det forsiktig. Så det Christian Grimsgaard, som overlege i ortopedisk kirurgi ved Oslo Universitetssykehus, og medlem av sentralstyret i Legeforeningen. Og så det Ole Didrik Saugstad, som professor i barnemedisin, og altså på en måte en veteran i faget. Han var involvert i en varslingssak for 20 år siden, eller det vel blitt, hvor han sa fra om en feil som var begått under et medisinsk forsøk, et eksperiment som førte til at en liten gutt døde og ble utsatt for den type represalier som mer enn en varsler har blitt gjenstand for. Det ble for øvrig skrevet en bok om dette som heter Varsleren, skrevet av Jon Hustad, som journalist og forfatter. Men aller først så har jeg da gleden av å gi ordet til den personen som har stått sterkest frem i det siste, Even Reinertsen fra Gjøvik sykehus, eller fra det som da heter Sykehuset Innland. Avdelingsoverlegen som varslet om alvorlige følger ved drastiske budsjettkutt for ikke lenge siden, og ble møtt med en personalsak og anklager om uønsket atferd fra sykehusledelsen og så videre. Og Reinertsen innleder da denne debatten. Vær så god, ordet ditt. Tusen takk for invitasjonen. Jeg skal da komme med en sykehistorie fra Innlandet. Jeg seksjonsoverlege på medisinsk avdeling, og jeg her fordi at jeg tidligere avdelingsoverlege og avdelingssjef for den samme avdelingen. Jeg skal si litt om avdelingen. Det en ganske stor medisinsk avdeling. Det den største avdelingen i sykehuset Innlandet. Vi en av de 7, 8, 9 største medisinske avdelingene i Norge, hvis man ser bort fra universitetsavdelingene. Det 200 ansatte omtrent, hvorav godt over halvparten sykepleiere, og det 50 legestillinger, og en god del som jobber på kontor og noen andre funksjoner. Vi har 82 senger, dekker et område på 100 000 mennesker, altså en 1/50 av Norges befolkning, og et budsjett på 250 millioner kroner. Bare for å si noe om hvilken virksomhet som vi driver. Det har vært 2 sjefer på medisinsk avdeling på Gjøvik sykehus fra 1951, hvor den startet, og frem til 2005. De dekket da altså 65 år. Siden så var det en sjef som begynte i 2005 til 2010, etter at helseforetaksreformen kom. Han sluttet fordi han ikke fant at han kunne drive avdelingen forsvarlig på grunn av budsjettkutt, som alle sykehus i Norge har vært utsatt for siden helseforetaksreformen kom. Det har vært en villet politikk å gå ned i antall senger og antall ansatte. Jeg skal ikke si at det bare har vært dårlig, men sånn som neste sjef opplevde det, som da begynte i 2010, og sa fra i 2013 om at økonomisk langtidsplan i sykehuset Innlandet, hvor man skulle spare noen 100 millioner kroner, kanskje så mye som 300-400 millioner kroner i løpet av 4 år, da kunne han ikke ta ansvar for å få driften lenger. Da fikk han bare beskjed om at da får du se på din stilling, og så får du gå. Det var utgangspunktet da jeg våren 2013 ble beordret til å være avdelingssjef på Gjøvik sykehus medisinsk avdeling. Det var ingen som ville ha den jobben, det var ingen som søkte den jobben, og man kan beordre folk i 6 måneder. Sånn at etter 6 måneder, altså i slutten av 2014, så måtte jeg bestemme meg for om jeg skulle fortsette å være avdelingssjef og søke jobben, eller om noen andre skulle bli beordret med den hatten. Og etter, altså noen må ha den jobben, og jeg valgte da etter oppfordringer fra kolleger og direktøren å ta den jobben litt sånn som et temporitt, sykkelritt, at noen må ligge foran hele tiden, og fortsette å gjøre det i hvert fall en periode til.
Det var utgangspunktet mitt. Og så var det 2014, som var et ganske rolig økonomisk år, overraskende nok. Og jeg satte to betingelser, og det ene var at jeg vi måtte ha noe mer systematisk ressurser til kvalitetsarbeid og forbedringsarbeid. Og jeg ville også jobbe litt klinisk for å holde kontakten med klinikken fortsatt, hvor jeg da har jobbet i over 30 år på den avdelingen. Og at jeg da også fikk en støttespiller i en assisterende avdelingssjef, nei, avdelingsoverlege, i noen prosent som jeg var ute i klinikken. Og det fikk jeg. Og fordi at det var, altså avdelingen har slitt med lav legebemanning. Det har vært til dels vanskelig å få besatt stillinger, og så har vi vært underbemannet på noe. Vi har ekstra mye kreftpasienter, fordi det er stråleenhet på Gjøvik, og også en funksjon rundt blodsykdommer som vi har bygget opp uten å få økt de ressursene sånn som vi burde. Så vi har slitt med det, men allikevel så var 2014 et bra år. Vi fikk til en god del kvalitetsarbeid som alle syns var meningsfullt. Blant annet så fikk vi orden på hvordan vi håndterte uønskede hendelser, som har vært, det er et vanskelig tema, og det er vanskelig og arbeidskrevende å skulle gjøre det på en ordentlig måte. Men vi hadde noen ildsjeler som tok veldig tak i det, og syntes at vi fikk til det sammen med å prøve å bygge en åpenhetskultur rundt hva som skal meldes, hva som ikke skal meldes, hvordan vi skal ta det videre, og hvordan vi håndterte klagesaker fra pasienter, som var enormt lærerikt for avdelingen, og ikke minst for meg som sjef, og skulle håndtere det. Dessuten så fikk vi også på slutten av året 4 nye overleger som gikk inn i ledige stillinger, som var et voldsomt løft faglig, og som selvfølgelig skaper optimisme og bra stemning. Men så på slutten av 2014 så kom da de mørke skyene med budsjettkutt igjen, og økonomisk langtidsplan, hvor man skal kutte nå 360 millioner kroner i Sykehuset Innlandet på 3 år. Og vi har vært utsatt for kutt fra 2003-2004, så vi synes liksom for 5 år siden at det går snart ikke lenger med disse ostehøvelkuttene. Og det var altså inngangen til 2015. Da kom det også ny direktør på Gjøvik sykehus, og ny sjef for økonomien, sånn at det ble liksom et skifte i ledelsen der. Og det begynte med da at nydirektøren skulle holde budsjettet. Det var oppdraget fra styret i Sykehuset Innlandet, det var, og administrasjonen, det var helt klart. Og de kuttene var veldig vanskelig, altså 17,5 millioner på divisjonen var vanskelig å få til. Vi jobbet masse med dette, og vi la vel inn 12 millioner eller noe sånt nå, til å begynne med, og så økte det litt opp, og så endte det til slutt opp med, før et styremøte i slutten av mai i fjor, hvor styret skulle da få et budsjett i balanse med at det var 3,2 millioner det ikke var dekning for. Dette argumenterte da direktøren veldig tydelig for at det var medisinsk avdeling som måtte ta de siste millionene. Da hadde vi vel lagt inn 7-8 millioner som vi skulle jobbe smartere og mer for. Og jeg hadde hele tiden sagt at hvis vi kutter, altså legestillinger kan vi ikke kutte, vi er for få, folk sliter seg helt ut, jobber masse overtid, og har sluttet å ha spisepause, og sykepleierne løper som bare det, og på utsatte tider av døgnet er det allerede ganske pasientfarlig. Det kunne vi på en måte påvise ved disse uønskede hendelsene. Så jeg sa veldig tidlig fra til direktøren om at vi skal gjøre så godt vi kan for å drive bedre. Og det hadde også, vi fikk hjelp faktisk av å ha en ny kvalitetssjef og noe hjelp av ekstern kvalitetsforbedringskunnskap. Men disse siste 3,2 millionene som da ble argumentert for at det skulle være 4 sykepleierstillinger og 4 senger, da sa jeg at det kan jeg ikke ta ansvar for at vi skal gjøre det, og hadde full støtte i hele legegruppa og i pleiegruppa også. Men allikevel så endte det opp med at det ble vi pålagt, og da sa jeg at da må jeg sende en varsling internt til Sykehuset Innlandet om at det ikke går, og begrunnet det også med å vedlegge disse uønskede hendelsene som gikk på pasientfarlige situasjoner i utsatte deler av året og døgnet, i tillegg til et ganske omfattende skriv om hva vi
hadde som forpliktelser, og at vi var underbemannet på særlig strålekreftleger og blodsykdommer. Det, da jeg da sendte det av gårde en uke før styremøtet skulle være, så fikk jeg umiddelbart en reaksjon fra direktøren om at nei, men Even, mener du virkelig dette? Her er det jo masse feil, og dessuten så vil mange reagere på det som står her. Og det jeg da spurte om, da må du være konkret på å si meg hva er det som er feil, og hva er det folk vil reagere på, så fikk ikke jeg noe svar på det. Varslingen ble sendt da til varsling bekymringsmelding, fikk jeg beskjed av helsetilsynet at det er det samme, det er samme hva du kaller det. Det ble vurdert av et varslingsutvalg som er i Sykehuset Innlandet, som ser på om dette er varsling etter arbeidsmiljøloven. Og de fant at det var det ikke. Så de avviste på en måte som en varsling etter arbeidsmiljøloven. Jeg hadde først og fremst sett på helsepersonelloven, paragraf 16 og 17, som jeg da var blitt oppmerksom på, at vi som ansvarlig helsepersonell har plikt til å varsle etter både helsepersonelloven og arbeidsmiljøloven. Så jeg var ganske fortvilet av det da, bare så vidt ble orientert om i styret, og så fikk avdelingen, eller Gjøvik sykehus, dette tilbake i fanget, direktøren på Gjøvik sykehus, og sa at dette får dere ordne selv. Og jeg fikk det selvfølgelig tilbake igjen, og da fikk jeg beskjed om at hvis ikke det er forsvarlig å kutte 4 sykepleierstillinger, så bare finn noe annet, men innen forsvarlig drift. Så ble det litt frem og tilbake med møter, og så skrev jeg etter hvert en mail om at disse kuttene, fordi at når de da hadde gått bort fra argumentasjonen om at det var sykepleiere som skulle tas, fordi argumentasjonen var at samhandlingsreformen skulle gjøre at vi trengte færre senger på medisinsk avdeling, og det er en argumentasjon som brukes rundt omkring i Norge til medisinske avdelinger, men som jo ikke stemmer med vår virkelighet. Vi får bare fler, og de venter lenger, og kommunene sliter. Og i hvert fall ikke i 2015 var det aktuelt at det kom til å skje, trodde jeg. Men når argumentasjonen var endret, så sa jeg at da vil ikke vi gjennomføre, vi kan ikke gjennomføre dette kuttet, og argumentasjonen har falt, da må vi ta det opp på diskusjon på sykehuset igjen. Da var det ekstraordinært ledermøte på Gjøvik sykehus, og alle de andre avdelingssjefene ble da på en måte, de var enige med direktøren om at det var medisinsk avdeling som måtte ta de siste 3,2 millionene. Da sendte jeg dette videre, altså ut av systemet, som jeg for så vidt ble oppfordret til av direktøren, og så sendte varslingen videre til fylkeslegen, altså helsetilsynet. Og så fikk jeg da 2 dager etterpå en innkalling til en alvorlig samtale med direktøren og sjefen, altså personalsjefen. Jeg kunne ta meg en tillitsperson. Og det som da skjedde var relativt sjokkerende for meg. Jeg ante jo at det var litt ugler i mosen. Det jeg hadde varslet om var da altså en langvarig, årelang bekymring for pasientsikkerheten på avdelingen. Og jeg kalte det da for at disse reduksjonene ville føre til uakseptabel fare for pasientsikkerhet og uforsvarlig drift. Da jeg da kom til direktøren, så fikk jeg det som hun kalte for den minst alvorlige rettesettelse man kan få, nemlig en muntlig advarsel. Den var riktignok på 4 skrevne sider. Jeg skal bare si litt hva som sto der, for det de gikk på var uønsket adferd. Og det gikk på mine uttalelser og personkarakteristikker i møter av henne, også hvordan jeg hadde skrevet e-poster og karakteristikker og ordbruk. Og så var det et punkt som vi hadde diskutert lenge, og det var at jeg ikke skrev under lederavtale som fra 2015 ble et must i Sykehuset Innlandet. Veldig mange av lederne i Sykehuset Innlandet som ikke hadde skrevet under lederavtalen før, heller ikke jeg, heller ikke min forgjenger, heller ikke på kirurgen, men nå var det absolutt. Men det var, min bekymring var økonomisk langtidsplan og forsvarligheten, altså økonomien opp mot forsvarligheten. Og så det siste punktet var at Even skal følge opp vedtatte beslutninger fra divisjonens ledermøte når det gjelder budsjett 2015 og 2016. Og dersom ikke forventet endring, vil det resultere i at arbeidsgiver vil iverksette ytterligere tiltak med eventuelt konsekvenser for arbeidsforholdet. Så jeg lurte på hva jeg skulle gjøre, og spurte hva skjer hvis jeg da ikke gjennomfører budsjettkuttene. Har jeg da fortsatt jobb på Gjøvik sykehus? Jeg hadde jo vært naiv da jeg tok den jobben. Jeg hadde overhodet ikke noe tanke om at jeg skulle ha med en retrettstilling. Det skjønte jeg da at det burde jeg ha gjort. Det råder jeg alle til å gjøre som tar en avdelingssjefstilling.
For da fikk jeg beskjed om at på et oppfølgingsmøte, da, de kunne ikke svare meg på om jeg hadde jobb hvis jeg, hvis jeg ikke sa opp, eller om jeg hadde jobb hvis jeg sa opp også. Men da fikk jeg beskjed om at dersom jeg velger å si opp som avdelingssjef nå, så vil jeg få mulighet til å gå over til annen stilling, altså min gamle jobb som infeksjonsmedisiner på Gjøvik sykehus, som jeg da har hatt i ja, i hvert fall 20 år. Men hvis jeg fortsetter som avdelingssjef uten endring, i tråd med de fem punktene, så vil det kunne få konsekvenser for arbeidsforholdet, og Even vil ikke ha rett til annen stilling. På bakgrunn av det så sa jeg da opp, også etter å ha diskutert med legeforeningen, så skjønte jeg at enten må jeg inn i en rettssak her, hvis jeg skal fortsette på Gjøvik sykehus, så må jeg si opp jobben min. Så det gjorde jeg da 1. juli 2015. Takk for meg. Takk skal du ha. Jeg sitter her som en legmann og har følelsen av at jeg liksom hører en beretning fra inkvisisjonens tid. Det er ganske barske takter. Fortsetter bruksanvisningen. Vi lar nå panelet få, hva var det vi sa, tre og et halvt minutt hver til en presentasjon av seg selv, og begynner med deg. Vær så god. Ja, jeg heter Eli Berg, og jeg er tidligere allmennpraktiker. Hører dere bak? Ja. Foran nå. Ja, tidligere allmennpraktiker, ja, men er nå på Universitetet i Oslo, ute på Ahus som førsteamanuensis. Og jeg har skrevet et par bøker som han nevnte, jeg tenkte bare jeg skulle vise dem. Den ene er På helsa løs, økonomifokus i norske sykehus. Den andre heter Hold munn eller gå, makt og avmakt i helsevesenet. Jeg har lagt noen bak der, dere kan forsyne dere hvis dere vil. Også bestillingslapper. Den siste boken, Hold munn eller gå. Den bygger på en rundreise, et forskningsprosjekt, hvor jeg reiste rundt i Norge og intervjuet fastleger i kommuner og overleger i sykehus, personer som hadde satt seg villige til å fortelle om hva de hadde opplevd av trakassering fra overordnede. Og jeg var helt rystet over de fortellingene jeg fikk. Noen kolleger er fortsatt i arbeid, heldigvis, og går med rak rygg. Og andre har rømt landet. Noen er blitt uføretrygdet i alt for ung alder, og noen har vært på grensen av å ta sitt eget liv. Og dette var, etter min oppfatning, og etter også hva jeg har fått høre om kollegene, Norge er et lite land, så er dette enerne våre. Det er de som er faglig og menneskelig sterke, men som også da våger å si ifra, når enten drift eller omstendigheter rundt, sånn som Even Reinertsen har fortalt om, ikke holder mål, eller faktisk også å komme med faglige forslag til faglige forbedringer i tjenestene. For å si det veldig kort. Legene jeg intervjuet, det var også tillitsvalgte leger. De ble utsatt for alt av, man kan tenke seg av trakasseringer, alt fra munnkurv, trusler, trakassering, skriftlig advarsel, usaklig oppsigelse, anmeldelser og rettssaker. Og det verste er at det ser ikke ut som juristen i arbeidsretten heller står i. Altså, de greier heller ikke å helt ta vare på rettferdighet når det gjelder legene. Det var for eksempel en kollega som var blitt fradømt retten til å få lov å inneha noen stilling i hele sin helseregion. Og en av advokatene sa etterpå da til vedkommende, ja, vi har våre metoder, vi vet hvor vi vil, det kommer flere saker, og vi kommer til å vinne dem. Og denne kollegaen hadde ikke en eneste klage på seg, hverken fra pasienter, pårørende eller den avdelingen som vedkommende jobbet på, men hadde altså da blitt karakterisert i retten som farlig for pasienten. Det var uhyrlige påstander. Jeg har fått sett rettsdokumenter. Det var uhyrlige påstander, oppkonstruerte bekymringsmeldinger som ikke ble dokumentert. Og det er flere slike saker i landet, og noen av dem vil jeg karakterisere som justismord, og jeg tenker at det riktige hadde vært at noen sykehusdirektører, for eksempel, burde vært politianmeldt for løgn og fanteri. Jeg er ikke alene om å mene at mye av denne problematikken skyldes omleggingen fra forvaltning til såkalt modernisering av offentlig sektor, altså New Public Management på nynorsk, med mål- og resultatstyring, såkalt hard HR, bunnlinjefokus, ikke faglig fokus. Men offentlig sektor, det er faktisk et spleiselag over skatteseddelen.
Som vi innbyggere, vi skal få del i de ytelsene som vi da har blitt enige om at vi skal ha, for eksempel politi, undervisningssektor, NAV og helsevesenet. Og disse institusjonene skal ikke tjene penger, de skal ikke leke butikk. Det handler om er ikke lineære produksjonsbedrifter med råvarer og en produksjon og salg av en vare i den andre enden. Nei, det er kunnskapstunge, problemløsende institusjoner som er relasjonelle i hele sin essens. Vi skal ta vare på mennesker. Skottene, Skottland, i 1999-2004, de brukte 5 år på å fjerne foretaksreformen i sykehusene sine og gikk over til full forvaltning. Og det går så det suser. Både for pasienter, for personalet og for økonomien faktisk. Og de holder budsjettene hvert år. Ingen stykkprisfinansiering. Helseministeriet i Skottland, vi var en gjeng som var der borte i 2013 og intervjuet både Legeforeningen, Sykepleierforbundet, Fagforbundet og helseministeriet og Skyggehelseministeriet, altså opposisjonen, bare for å bruke de norske betegnelsene på det. Og det som slo meg i alle fall, det var hvordan helseministeriet oppførte seg. Nemlig de hadde tillit til at befolkningen og helsepersonellet, det er de som vet hvordan et godt helsevesen skal være. Så hver måned hadde helseministeriet kontakt med alle de 14 helsedistriktene for å høre, er vi på rett vei? Er det noe vi skal endre på? I Norge har vi én sykehusdirektør som oppfører seg tilsvarende. Per Bleikelid er borte på Hønefoss. Han er en utrolig fyr som sier at jeg er tilrettelegger, ansvarlig tilrettelegger for Hønefoss eller Ringerike sykehus. Jeg er ansvarlig tilrettelegger for Ringerike sykehus. Jeg vil ikke kalles direktør. Det kan vi se mer om hvis det blir noe tid. Takk. Ja, nå er jeg ferdig. Så da får neste snakke litt høyere. Ja, men da går den oppfordringen videre til de neste. Da sier jeg takk til deg, Forløpig. Jeg skjønner at vi har et nytt slagord på gang her. Look to Scotland. And Hønefoss. Ja, i den rekkefølgen. Da har jeg gleden av å gi ordet til Christian Grimsgaard, som altså sitter da i hovedstyret i Den norske legeforening. Ja. Takk. Jeg sitter også som tillitsvalgt i Oslo Universitetssykehus. Og vi kjenner jo litt til de problemene som Even har tatt opp. Jeg skal ikke si så mye, men det var en veldig rar lyd. Det var veldig rar lyd på den høyttaleren. Hallo, hallo. Ble det bedre? Ja. Hører dere der ute også nå, eller? Nei, jeg skal ikke si så mye, men jeg synes jo historien til Even illustrerer denne doble bestillingen som sykehusene står i. Det er en bestilling som kommer gjennom foretakslinjen om å innfri en del resultatkrav, både knyttet til ventetid og kvalitet til pasientbehandlingen og økonomi, og så er det en bestilling som kommer inn døra. Og det gjør jo denne tjenesten litt spesiell. Vi har noen offentlige tjenester som har en egenart som gjør at de kanskje burde vært organisert på en spesiell måte. Og så har man da valgt å legge en sånn bedriftsorganisering til grunn for et forsøk på å drive spesielt effektivt. Og foretakslovgivningen ligner ganske mye på aksjelovgivningen. Og disse foretakene de innretter seg som private bedrifter med kommunikasjonsmedarbeidere og er opptatt av omdømmet sitt og sånne ting. Og så sitter vi som helsearbeidere, vi har jo verdiforankringen i tjenestene og i det å drive god pasientbehandling. Så det er to verdisett som står i konflikt med hverandre. Så at det blir konflikter, det ligger i selve konstruksjonen. Det er kanskje mer overraskende at det har tatt så lang tid før dette har utviklet seg til så tydelig bilde som det er. Og dette tror jeg ikke vi blir kvitt før vi ser nærmere på hvordan vi organiserer tjenestene våre. At det verdisynet til de som leder disse tjenestene i større grad samsvarer med de som jobber i tjenestene og det faktiske oppdraget som vi skal levere til befolkningen. Det er jo kanskje et paradoks da, at de som leverer gode bedriftsøkonomiske modeller også er jævla gode til å selge seg selv inn, slik at de altså, verker Kåre Willoch som en gang sa at politikere bør ikke settes til å styre kapitalister, de blir alt for lett blendet av dem. Altså at dette, ikke sant? Jo, alle kommer jo liksom på en måte inn på dette med at man bruker altså helt profesjonelle bedriftsøkonomiske metoder for å forklare seg selv, og dermed altså, ja, drive markedsføringspolitikk. Og det fører jo da ballen videre på ditt bord, Karin Andersen, fra SV Stortinget. Altså, hva gjør politikerne her da? Noe? Ja, men de gjør nok litt forskjellige ting.
Altså, politikere er ikke bare politikere, det er mange. Det er, vi er, for å si det sånn, det er mange dyr i arken. Men jeg er veldig enig i det som har vært sagt her før, at jeg, det er et styringsproblem vi har skaffet oss for det man har valgt å organisere velferd, omsorg og helse som butikk. Og det er en endring som jeg har lagt mye ansvaret på Tony Blair. Han snudde denne tankegangen på veldig mange områder og startet dette, og så kappløp man i Norge om å være Norges Tony Blair. Og det var veldig mye denne styringstankegangen, der du, hvis du var leder, så kunne du være leder for hva som helst. Og det har jeg aldri ment. Jeg mener du må kunne det du skal lede. Og det andre er at du kan ikke styre, akkurat sånn som du sier, dette har en annen kjerne, det vi skal gjøre, enten det er skolen, eller det er sykehuset, eller det er eldreomsorgen, eller hva det er for noe. Du skal tilby en velferdstjeneste som er finansiert på dugnad. Men jeg var jo med i fylkeskommunen når vi hadde sykehuset der. Jeg var jo politiker i fylkeskommunen da. Og det ble jo liksom framhevet som et utrolig skremmebilde, og jeg skjønte lite av det. Det er klart, vi gjorde sikkert feil vi også, men vi var veldig nære på, tett på. De kom liksom helt rett til oss, og vi måtte rett og slett skjønne hva det var som foregikk ute i sykehuset. Det var ikke mulig å slippe unna det, så jeg måtte forholde oss til det. Med den modellen som er nå, så er jo jeg som stortingspolitiker egentlig helt maktesløs overfor hva som skjer i de enkelte sykehusforetak, hva de foretar seg. Jeg kan deale litt med loven, jeg kan være med på å bevilge noen penger, men jeg må liksom bare si hell og lykke og sende de penger av gårde, fordi det er liksom, de styrer seg selv i veldig stor grad, og det gjør, og noen politikere liker det, for de vil ikke sitte og ha ansvaret for de beslutningene som tas. Og det mener jeg at vi må okkes om. Så vi er nødt til å forandre på dette. Men den andre siden, så jeg er enig i det dere sier, men det der andre siden av dette er jo at i tillegg til det, så tror jeg at hvis vi hadde hatt en forvaltningsmodell, så tror jeg også at man kunne ha opplevd pervertert ledelse innenfor de systemene også. Sånn at jeg tror ikke vi slipper unna, for å si sånn, det har vært mye av dette før også. Så det å liksom ha systematikk og sterkt lovverk og kultur på at varsling er bra, altså hele systemene våre råtner jo på rot hvis vi ikke har varsling, og hvis det ikke liksom, vi egentlig fremelsker det. Og da er jo også noen av disse her systemene litt sånn vanskelige å se konsekvensen av. For jeg la i hvert fall merke til at når det begynte å registrere feil på sykehuset, så dukket plutselig Fredrikstad opp som en sånn versting. Og så skulle jeg si noe, det er sikkert et fælt sykehus og dårlig sykehus. Og så sier jeg, nei, det er ikke jeg så sikker på, for det, kanskje dem er litt ærligere enn noen av de andre. For det, hvis det blir sånne systemer der du liksom skal varsle og legge dine feil på bordet og sånn, og så blir resultatet av det at du blir sånn blaming and shaming-greie ut av det, og ikke det at du har en kultur for at varsling er bra, og nå skal vi rette opp dette her, så blir jo dette også gærent. Ikke sant? Så det der, liksom, hva som skjer når du varsler, er uhyre viktig. Og da handler det også om ledelseskultur og filosofi, enten du har den ene eller den andre modellen. Jeg tror det er lettere å pervertere det i New Public Management-modellen, fordi den er rent pengestyrt. Men jeg tror at dette, liksom, det er ikke bare å fikse det med å ha en annen styringsform. Og der, jeg skal prøve å avslutte nå, men vi har jo for noen år siden vedtok vi noen nye paragrafer i arbeidsmiljøloven på varsling. Og jeg har lest gjennom den debatten i dag. Og der et av punktene som jeg var opptatt av der, var at vi er nødt til å få evaluert det. Det har ikke vært gjort enda, det tror jeg er helt nødvendig. Og det andre er at jeg tror at varslere trenger noen enheter å gå til, som du kan rådføre deg med. I dag, du kan jo varsle til tilsynet, hvis det er noe i bank og finans, kan du gå til finanstilsynet, eller noe i arbeidslivet, kan du gå til arbeidstilsynet, eller mattilsynet, hvis det er et eller annet der, ikke sant? Eller helsetilsynet, hvis det er noe i helsevesenet. Men det blir allikevel på en måte en del av forvaltningen lett.
Så du har egentlig trengt et eller annet sted å gå. Men da jo samtidig sånn at varslere jo på mange områder i samfunnet, så det kan være litt vanskelig å få et faglig sett godt nok råd hvis du bare har en sånn varslerenhet som bare driver med varsling, hvis du kommer med da en veldig vanskelig faglig ting. Skjønner hva jeg mener? Altså, for eksempel innenfor olje da. Så kommer du til liksom noen som kan noe om varsling som sånn, men du, veldig mange av dem som skal varsle er jo opptatt av det faglige, liksom den faglige integriteten i det, og da må du møte noen og ha noen å rådføre deg med som kan hjelpe deg med de spørsmålene. Så der tror jeg vi har noe å gjøre. Spørsmålet vel kanskje også da om varslingsbegrepet har forskjellige valør i de forskjellige kulturene, altså at det innenfor forvaltningsmodellen vil bety en ting, mens det innenfor en rent bedriftsøkonomisk måte å tenke på blir oppfattet som en form for illojalitet. Ja. Altså ikke sant at selve hovedtonen i den modellen man har valgt på en måte er problemet? Og, ja, ja det kan det være, men det er jo, liksom, det er jo ulike ting å varsle. Jeg hørte jo nå på Even fra Gjøvik, der jeg tenker at det er jo en bekymringsmelding, det er jo en reell faglig, altså du kommer med et faglig argument, dette her går ikke liksom. Og det at man da ikke engang da har liksom en kultur for å sette seg ned og se på, ja, men her er det faktisk noen som har greie på det vi skal drive med, som sier at dette går ikke. Og så sier vi, nei, det er sånn der, spar 10 millioner, men la det ikke gå ut over noen, og så skal liksom den som er fagperson være en sånn, et eller annet sånn tryllekunstner som skal få til det. Og det er jo helt umulig, og det er der også denne ledelseskulturen blir sånn, men også, for å si sånn, helt opp til politisk nivå. For jeg tenker at jeg må faktisk være med på å ta ansvaret, for hvis du kommer og sier til meg at de penger jeg har fått rekker ikke til de pasientene jeg skal betale, så må jeg forholde meg til det. Og så må jeg da kunne si ja eller nei. Og så må jeg ta ansvaret for at det ikke blir all den pasientbehandlingen som jeg har ønsket. For det er mitt ansvar, for jeg har mitt ansvar å fordele penger. Professor Ole Didrik Saugstad, du ble jo, jeg håper å si, varsler før denne nye modellen var kommet inn i bildet. Ordet er ditt. Ja, tusen takk. Jeg synes det er flott at vi kan ha et sånt møte. Og jeg tenker at den historien som Even forteller, den illustrerer det dramatiske skifte som har skjedd i vektlegging av administrasjon versus faglighet i norsk helsevesen de siste årene. Da jeg begynte som lege sånn på slutten av 70-tallet, så var direktør av administrasjon. Det var relativt liten, og det var ingen tvil om at det var fagpersonene, helsepersonell, leger som på en måte styrte sykehusene på godt og vondt. Så skjedde et skifte omtrent da vi fikk helseforetakene rundt 2002. Vi fikk en direktør på Rikshospitalet, hvor jeg har jobbet nå i mange år. Man kan si det at tidligere, da det kanskje sykehuset var mer legestyrt, så ble jo direktørene skiftet ut ganske fort på Rikshospitalet. Hvis legene var misfornøyd, så ble det ny direktør. Så jeg hadde vel opplevd omtrent en direktør i året. Men det kom en ny direktør, og jeg tror han skjønte det at hvis han skulle styre denne butikken, så var han nødt til å få kontroll med fagpersonalet. Så det første han gjorde var å avvikle ledelsesmøter, hvor alle, for eksempel professorer og klinikksjefer, møttes. Og så fikk han sin egen ledelse, han opprettet linjer, og tidligere kunne jeg for eksempel ringe til direktøren, jeg kunne gå opp til direktøren, jeg fikk lov til å komme ned til han hvis jeg hadde saker å diskutere. Nå måtte jeg forholde meg til linjen, og jeg synes det er ganske illustrerende, altså jeg sitter som professor på Rikshospitalet, jeg har vært det i 20 år. Jeg har enda ikke snakket med vår direktør. Jeg truffet han et par ganger, men jeg har enda ikke snakket med han, mens i gamle dager så kjente jeg direktørene godt, og jeg kunne snakke med dem. Det er altså slik at direktørene nå ansetter klinikkoverleger, og hos oss så er det blitt slik at hvis da klinikksjefen ikke for eksempel har et professorat, så betaler direktøren det, så fremt man har professorkompetanse, og den kompetansen er da blitt senket også betydelig.
Og det betyr at det er direktøren som ansetter en god del av professorene, og i tillegg til klinikksjefene, og det betyr at de har lojaliteten i stor grad til direktøren. Før hadde de til andre, de hadde til for eksempel til universitetet eller med til det medisinske fakultet. Og dette er en ganske dramatisk endring, og jeg tror det er noe av grunnen til at vi får slike saker, sånn som Even forteller om, at det er, noe, det er administrasjonen som på en måte styrer sykehuset, de ansetter folk som er lojale, og først og fremst lojale og for å holde budsjetter. Samtidig som vi fikk dette nye linjesystemet, så har da administrasjonene eset ut, og så har informasjonsstabene blitt bygget opp. Alle henvendelser om intervjuer, for eksempel på Oslo Universitetssykehus, det skal gå gjennom informasjonsavdelingen, og jeg tror ikke det er noe tvil om at ledelsen kan legge et betydelig press på personalet når det dreier seg om hva som kan sies og ikke sies. Skal jeg ta et eksempel? I forbindelse med at Märtha Louise hadde hjemmefødsel, fødte et barn hjemme, så ble det en del debatt om hjemmefødsel. TV 2 ønsket å intervjue meg. Jeg sa det er greit, men det må bare få tillatelse fra informasjonsavdelingen. Og de sa da til TV 2, de ville ikke at Rikshospitalet, som det var den gangen, det skulle komme noe negativt om kongehuset fra sykehuset. Og det ble jeg da meddelt, så da gjorde jeg det slik at jeg hadde ikke tenkt å komme noe negativt om kongehuset for øvrig. Jeg hadde tenkt å si noe om det som jeg oppfatt som farene med hjemmefødsel. Da. Så det jeg gjorde, det var at jeg tok intervjuet ut på plenen, tok av meg legefrakken, og så tok jeg intervjuet på plenen utenfor Rikshospitalet, og så brukte jeg ikke noe sykehustitel, jeg hadde da min professortitel. Så det er ingen tvil, jeg følte det at det var ganske sånn upopulært da i Rikshospitalets ledelse at jeg uttalte meg om hjemmefødsler. For oss som er, jeg er professor i hovedstilling, og jeg er da på en måte vernet, fordi at jeg har da min hovedarbeidsgiver på universitetet, men de fleste professorene nå er såkalt to professorer, de er professorer i bistilling, og de har sin hovedarbeidsgiver på sykehuset og har lojaliteten der. Jeg har blitt innkalt på teppet til klinikksjefen i forbindelse med kronikken jeg skrev i Aftenposten. Han skjønte nok det at han kunne ikke kritisere meg fordi at jeg hadde en universitetsstilling. Men allikevel bare signalet med å innkalle meg sa jo noe, kan du si. Jeg vet ikke, kanskje tiden min er ute? Det har jeg ikke egentlig fulgt med på ordentlig. Nei. Jeg føler bare helt fascinert med i hva du forteller. Nei, for jeg bare tenkte at den ikke er helt ute enda. Helt til slutt å si noe om den saken jeg stod for 20 år siden. Ja. Som Kristian Borg sa, så hadde jeg tatt opp at et lite barn døde i forbindelse med en undersøkelse som ble utprøvet i et forskningsprosjekt. Jeg skal ikke gå inn på det mer, men saken ble skjøvet under teppet. Jeg sendte et ganske forsiktig brev til min overordnede på universitetet, med det resultat at det utløste en 10 år lang prosess mot meg, som nok hadde vært lykke, så hadde jeg vært ferdig som både klinikk- eller instituttleder og som professor. Det var en svensk sakkyndig som ble koblet inn, og han ga meg full støtte. Han sa for øvrig at det var den verste saken jeg hadde vært ute for. Allikevel så har jeg aldri fått en unnskyldning fra sykehuset. Nydirektøren kommer ikke nok til meg, da var jeg på Tomansson, og sa at saken var ikke blitt håndtert riktig fra sykehusets side. Det var en innrømmelse, men aldri noen offentlig unnskyldning. Og jeg tenkte på det, at det tror jeg er veldig bevisst, fordi at sykehuset de ønsker nemlig at folk skal være redde for å varsle.
Jeg husker en kollega som kom til meg i den tiden, litt etterpå. Han var tillitsvalgt på et annet sykehus. Han hadde tatt opp kritikkverdige forhold, og han ble presset ut i en retrettstilling på en annen sykehus. Og så sa han til meg, jeg tør ikke lenger ta opp noen saker. Nå er jeg stille som en mus. Og det er denne musestillheten som er i ferd med å senke seg over norsk helsevesen. Jeg er glad for at det er noen som fortsatt tør å si fra. Even, for noen dager siden var det en kronikk i Aftenposten av Kristin Cornelia Utten og Petter Risø. Fryktkulturen i helsevesenet er til skade for oss alle. Og her tar de opp noen av de problemene som vi opplever. Spørsmålet er, hvor lenge var det før de siste stemmer blir tause, før det blir fullstendig musestillhet? Takk. Takk skal du ha, Anne Kjersti Befring. Du har altså sittet da som juridisk direktør i Legeforeningen, og vil jeg tro vært gjennom en og flere av disse sakene fra en juridisk innfallsvinkel. Ja, jeg tenkte jeg kunne begynne litt med bakgrunnen min. Fordi før jeg ble direktør i Legeforeningen, så var jeg i Helsedepartementet og hadde ansvar for en del av lovgivningen. Og jeg var mye i Stortinget. Jeg var med helseministeren i Stortinget. Og jeg har reflektert litt over det Karin Andersen var inne på, altså Stortingets rolle i dette her. Og et utviklingstrekk da, siden 2002, det er at Stortinget blir satt på sidelinjen. Det er påfallende stor forskjell mellom det Stortinget vil og de politiske partiene det de vil. Det er ingen som snakker om at man skal kutte ned på sykehustjenester eller forverre sykehustjenester i befolkningen. Og det som skjer, det som faktisk skjer i sykehusene. Det er interessant ut fra et forskerståsted. Jeg skal forske på dette her. Jeg skal se på det i forhold til maktfordelingen. Og det skal jeg ikke bruke mye tid på nå. Men det jeg kan si er at det har skjedd store endringer siden 2002 i måten det styres på og måten det brukes ressurser på. Og min påstand er at stadig mindre av de pengene man bevilger relativt sett går til pasienttilbudet. Samtidig så blir vi flere pasienter, større befolkning. Mer av ressursene går til byråkrati og administrasjon. Det går til bygg, og det går til konsulenttjenester. Og noen av disse konsulenttjenestene, de har til oppgave å definere virkeligheten i sykehus. De skal definere hvordan er situasjonen i sykehus. Og Riksrevisjonen og Kontroll- og konstitusjonskomiteen har tatt noen av disse foretakene for å trikse med tall. Det har vi mye dokumentasjon på. Og så vet vi at når det blir trøbbel, da hyrer man inn First House eller andre PR-konsulenter. Dette er et demokratisk problem. For det man gjør er å erstatte det vi kan forvente av åpenhet. Det er vi som betaler skatt. Dette er basert på offentlige ressurser, og sykehuset er et viktig tilbud til befolkningen. Vi kan forvente å få innsyn i hvordan det faktisk er, og ikke få en omdefinert virkelighet av First House. Så et eksempel på det er det som skjedde med Ahus. Når antall skader ble doblet fra det ene år til det andre, man mistet pasienter fordi de lå litt slengt rundt omkring. Ung jente lå på et baderomsgulv, hadde pågående blodforgiftning, legene fant den ikke. Fordi man hadde det for trangt, fordi man ikke fulgte opp varslingen. Flere hadde varslet om dette. Det som skjer er at de bruker 1,4 millioner kroner på First House. Dette står om i VG. I tillegg til de 6 informasjonskonsulentene de har ansatt ved sykehuset. Så, og det, tenker jeg, det er en ukultur. Det er også noen utfordringer med det noen av dere har vært gjennom. Jeg kjenner jo fra min tid i Legeforeningen til veldig mange saker hvor man bruker mye ressurser på å forfølge ansatte som varsler. Så jeg kan si det sånn at det er mange, ikke bare leger, men også sykepleiere, jeg har snakket med de andre organisasjonene, som har tatt kostnaden med å si fram pasienttilbudet, og som har måttet forlate jobben sin, eller ikke fått fast jobb fordi de har vært midlertidig ansatte. Så dette er ikke noe ukjent fenomen.
Og da kommer jeg til det som er poenget i dag, og det er jo varsling og åpenhet. Og, altså det kan man dele i tre. Det ene er jo ytringsfriheten, den er grunnlovfestet i paragraf 100. Ytringsfriheten, den skal jo ikke bare vareta den enkeltes rett til å ytre seg. Den skal sørge for at vi andre får informasjon om hvordan situasjonen er, blant annet i offentlige virksomheter. Og så har man i helsepersonelloven en varslingsplikt, der hvor det er fare for pasientsikkerheten. Og så har man i arbeidsmiljøloven et forbud med å sanksjonere overfor varslere. Det forbudet fungerer ikke veldig effektivt. Når trekker vi opp et stort bilde av situasjonen. Når det gjelder styringssystemet, så tenker jeg at utfordringen kan deles i to. At det er en del systemproblemer, en del strukturelle utfordringer. Og det handler blant annet om at det er veldig lang avstand fra der hvor pasienten møter behandleren, altså der hvor pasienttilbudet gis, og til beslutningstakeren. Og så har beslutningstakerens fokus endret seg. Den er veldig mye over på bygg, og på investeringer, og på å holde budsjetter. Og det man snakker om i dag, det er jo at fordelen med helseforetaksreformen som kom i 2002, det er at man har kontroll på budsjettene. Ja, det er riktig, men vi bruker mye mer penger enn i tidligere system. Og så er spørsmålet, brukes pengene riktig? Er fokus riktig? Og er budsjettene riktig? Og for at budsjettene skal være riktig, så må jo Stortinget få beskjed om situasjonen. Og det får de i liten grad. Og så henter man veldig lite premisser nedenifra opp. Jeg har studert styrevedtak i RHF-ene og i helseforetakene. Og det er så pussig, for jeg finner ingenting om pasienttilbudet og sikkerheten og rettigheter. Så når Stortinget vedtar å styrke rettighetene fra 1. november 2015, finnes det ikke noe i styrevedtakene, heller ikke tilknytning til budsjettene. Og da er vi litt inne på det Asbjørn Kjønstad snakket om, og nå han døde i fjor, professor i helserett, han snakket om at når man gir rettigheter, så må det følge ressurser med. Men det er helt løsrevet i dette systemet. Man ser ikke ressursbruk i forhold til pasientbehov og i forhold til pasientrettigheter. Det er to forskjellige poster. Når det gjelder kultur, så har jeg mye jeg kan si om det. Men det min erfaring er at det er en ukultur når det gjelder definisjonen av lojalitet og åpenhet og definisjonen av virkeligheten. Det er en ukultur når det gjelder hvordan beslutningssystemene skjer, og så er det en ukultur når det gjelder å definere spilleregler. Altså man, på mange områder så har jeg sett at man har egne spilleregler på et sykehus som ikke handler om det som gjelder i samfunnet, både når det gjelder arbeidsmiljøkultur og når det gjelder pasientrettigheter. Så jeg tenker at dette er noe man må intensivere arbeidet med. Jeg ser at det er veldig vanskelig å få gjort noe med det, fordi det er så lukket. Veldig mange av de viktige beslutningene for oss, de tas i veldig lukkede rom, og man får på en måte ikke tak i virkeligheten. Og selve styringslinja, den er egentlig ganske, den har vaksinert mot kritikk. Man kan si det var ikke riktig på 90-tallet at en direktør måtte gå etter kritikk fra legegruppen, eller av noen måtte jo gå etter ett medieoppslag. Men i dag så er det jo ingen respons. Det kan være medieoppslag på medieoppslag. Det skjer ingenting. Det gjør ikke noe inntrykk. Så det er blitt et eget lite samfunn innenfor vårt samfunn. Du nevner altså dette med konsulentbruken av konsulenter i dette nye systemet, altså inkarnasjonen, eller altså det store sinnbildet på konsulenter var jo altså McKenzie, som da ble satt til først å utrede metoden, eller hva som måtte til for å samle universitetssykehuset i Oslo, og deretter fikk oppdraget i å sette ut i livet den planen de selv hadde laget. Og professor Rune Slagstad tok jo dette opp og sier at altså i statsvitenskapen er det faktisk slik at i et demokrati er det politikerne som skal fastlegge premissene for hva som skal skje, men i dette tilfellet har altså da politikken frasagt seg den styringen. Og da er det mitt spørsmål, og du har bedt om ordet også, Karin Andersen, altså mitt spørsmål går jo da automatisk, at er det ikke sånn at altså et parlament har makt til å på en måte bestemme hvordan styringen foregår, og har det ikke det, så burde det da ta seg den makten?
Ja, jeg enig i det, men det jo veldig mange som ikke vil ha den makten, og det jo hele tankegangen bak denne måten å styre på, og bak sykehusreformen var jo at man mente at det var for komplisert og ubehagelig å ta de beslutningene som man ønsket å gjøre det på den andre måten. Og jeg sa i sted at jeg var jo med når fylkeskommunen hadde det, og det helt riktig, vi sprakk budsjettet hvert år, men vi brukte jo penger til pasientbehandling. Det var jo det vi holdt på med, vi gjorde jo ikke noe gærent. Sånn at vi brukte jo, og vi brukte jo ikke mer penger enn man gjør nå. Og det jo ikke det at det var ikke perfekt, men det var altså en, du var nødt til å ha en oversikt, men da, det syns noen var så vanskelig at det ville man ikke ha. Så lagde man dette systemet, og så det liksom en politisk, altså det de som styrer nå i hvert fall skriver i sine erklæringer at helsetjenester og offentlige velferd skiller seg ikke vesentlig fra annen tjenesteproduksjon, altså fra å klippe hår eller hva som helst ellers. Liksom. Det er styringslinja som nå. Og jeg tror du har helt rett. Altså, jeg kjenner meg veldig igjen i den beskrivelsen du har, for jeg synes at jeg har blitt invitert til å ta beslutninger på veldig tynt grunnlag mange ganger. Og vanskelig å finne ut av dette her. Men det er helt umulig å endre dette, eller har vært helt umulig å endre det, fordi veldig, altså de store partiene ønsker jo denne måten å styre på. Mm. Fordi det er liksom armlengdes avstand. Og så har man også lagd en sånn, som jeg synes, en helt pervertert ordning, der man liksom putter enkeltpolitikere inn i disse styrene, som skal sitte der uten mandat fra noe folkevalgt organ som du skal melde tilbake fra. Og jeg har vært så uerbødig også i Stortinget og sagt at det sånne superråd, jeg ber meg i hvert fall helt fritatt, ingen må finne på å foreslå meg til noe sånt nå, for jeg vil ikke ha en sånn rolle. Hvis man skal ha en sånn modell, så må man da i hvert fall ha en ordentlig modell. Som, hvis det skal være profesjonelle styrer, så får det være profesjonelle styrer, og ikke sånne kvasi-ordninger. Men det, så dette må endres. Altså jeg enig, sånn, vi må se til Skottland. De har tatt dette tilbake. Men jeg har også behov for å si helt kort på ytringsfrihet. Alle har ytringsfrihet. Og det er helt vesentlig at du sier det. For det handler om at liksom, hvis du skriver en artikkel eller hva det er, og deltar i debatten, så er det ønskelig. Det bør fremmes og ikke hemmes, men jeg vet at noen har sånne interne regler på det, både i kommuner og i helseforetak og mange andre steder. Det helt pervertert. Og det også veldig klart at varsling, sånn som det står i loven nå, er ønskelig. Og at det, om du skulle ta feil, så har det heller ingenting å si for hvordan varslingen din skal bli bedømt. Den kan være så feil som bare det, hvis du hadde grunn til å tro at det var noe gærent. Og du gjorde det av hensyn til for eksempel pasientene, miljø, offentligheten. Så er det også helt i orden. Sånn sier loven at det skal være. Så det er, altså loven i seg selv tror jeg kanskje ikke er det store problemet. Men det er denne, noen å henvende seg til, og det er en helt systematisk motarbeiding av varsling i ledelseskulturene. Juss og fornuft pleier ikke nødvendigvis å gå helt hånd i hanke. Det er en veldig merkelig debatt å føre dette her, fordi at vi har altså nå hovedinnleder, og vi har et panel hvor alle sammen er altså søkk enige om at systemet har gått helt av hengselene, mer eller mindre, mens de som da har fått systemet til å gå mer eller mindre av hengselene er ikke i stand til å forsvare seg, fordi de vil ikke ut i dagslyset. Det er ganske rart, er det ikke det? Da var det Saugstad du ba om ordet først. Det jeg skulle si, unnskyld, jeg glemte hva jeg egentlig hadde tenkt å si, det var det at vi har selvfølgelig et full ytringsfrihet for alle de dyrene som er i Noahs ark her inne også, holdt jeg på å si, så jeg ville sette pris på innlegg fra dere. Jeg registrerer det, skulle si, da har vi to stykker allerede, tre stykker. Da, fire stykker. Wow, og vi har en halv time igjen, mine damer og herrer. Saugstad har bedt om ordet først. Jeg må bedre være litt korte da. Nå tør jeg nesten ikke si noe, for jeg er helt enig med Karin Andersen. Ikke sant? Men jeg bare lyst til ett poeng da, og det er at jeg synes det er merkelig når helseministeren, og det gjelder jo mange helseminister, som står frem og sier at dette kan jeg ikke ha noe mening om, for det er det helseforetakene som skal gjøre, altså vår øverste leder for helseminister, trekker seg tilbake. Det må være noe feil med den modellen. Hylleberg. En liten,
en liten ting som er ganske viktig i tråd med dette, det er at sivilombudsmannen har tross alt gått ut i en av disse sakene som jeg kjenner litt til, og vært helt klinkende klar på at en hvilken som helst yrkesutøver, og i dette tilfellet var det en lege, har anledning til å uttale seg offentlig med fullt navn, hvilken utdannelse man har, hvilken stilling man har, og hvor man jobber, men ikke på vegne av arbeidsgiver, naturligvis. På egne vegne. Så har jeg bare lyst til å si en ting om Skottland, det må nesten sies. Man kan ikke bare slenge ut at Skottland er bra. Men på de årene som de har hatt nå offentlig forvaltningsmodell uten stykkpris og tatt inn alle som var såkalt outsourcet og alt der innenfor samme hatt, de har et statlig system, så har de altså dødeligheten i sykehus er gått ned med 12,5%, var de tallene vi fikk i 2013. 12,5%, det er ganske mye. Folkehelseparametre har gått drastisk i bedre retning, langt mer enn de kunne drømme om. Sykemeldingen er nede i 4% på sykehusene. Og det er stor trivsel, faglig stolthet, og som sagt, de holder budsjettene. Det første spørsmålet er der. Ja, takk. Og takk for at jeg fikk komme, for jeg kom fra Stavanger, for å delta her i dag. Du sier, Karin, vi skal varsle. Jeg jobber i psykiatrien, og her er det masse somatikk, og det er mange leger. Jeg varslet i 2014 om forhold som gikk ut over pasientsikkerheten. Stavanger har veldig mye tvangsbruk. Når jeg varslet, så ble jeg advart, og hun så advarte meg. Hun dro opp eksempelet fra Saugstad, han ble utsatt for. Jeg varslet en gang til, og jeg varslet til tilsynsmyndighetene etter helseparagraf, loven paragraf 17. Dette var i 2014. I januar 2015 så uttalte meg til Stavanger Aftenblad i forbindelse med helsestavanger hadde 5 ganger høyere tvangsmiddelbruk enn andre helseforetak på Vestlandet. Det skulle jeg ikke ha gjort. Dagen etterpå så var det underskriftsaksjon. 76 høyt utdannet folk skrev under mot meg. Jeg ble kjeppjagt ut av helseforetaket, og arbeidsforholdet ble så galt at jeg 9. april, tilfeldig dato, meldte sykehuset til arbeidstilsynet. Men da ble det jo bare enda verre. Så 1. mai i fjor sa jeg opp, som jeg er utdannet hjelpepleier, men jeg jobbet som erfaringskonsulent, for jeg selv har egen erfaring fra psykiatrien, og jeg skulle målbære pasient og pårørende stemmen. Så nå er jeg fortsatt sykemeldt. Det ender med advokaten min og meg søksmål mot sykehuset, og det endte jo da med forlik. Og det er en klassisk varslingssak, helt fryktelig. Og hvem som tør, og hvem som våger etterpå varsla, jeg har ikke tidsstilt etter det, og kommer heller ikke til å gjøre det, og jeg deltok i pressen sin varslingsfrokost her for noen uker siden, og kommer fortsatt til å gjøre det, og snakke for psykiatrien, for det er nå også glemt, og hvem som, mange mer, skulle også varsle enn psykiatrien. Takk skal du ha. Det er jo ytterligere et innlegg som bekrefter denne fryktkulturen som er under utvikling. Altså. Da var det 3 hender oppstrukket der nede. Vi tar dem i tur i orden. Ja. Hallo, ja. Jeg går litt fram. Altså. Jeg er også en varsler, og jeg er sykepleier. Og jeg savner veldig Sykepleierforbundet. Fordi at legeforeningen, de sakene som er fremme nå, blant annet det du fortalte om, det er leger. Sykepleiere varsler også, men vi har, i hvert fall jeg, har ikke hatt støtte fra mitt forbund. Jeg var den siste lokale leder på Rjukan sykehus, som er lagt ned, svært brutalt. Jeg ble tatt fordi at jeg gikk ut og sa at det dere gjør nå, det er ikke å lage sykehuset robust og framtidsrettet, som dere sier. Dere legger det ned. Og jeg ble da kalt inn på teppet og fikk et helvete og hatt noen år, fordi at det var ikke sant. Men sykehuset ble lagt ned. Brutalt og rått, og de måtte bli kvitt den som stod i front og sa fram det som skjedde. Det har vært et mareritt. Jeg kan skrive ned på noe av det du forteller om hvor fælt det er. Jeg reiste til Cecilia for 3 år siden og skrev boka mi, personalsaken. Fordi jeg sa før, det er en lang historie, men jeg sa, en dag skal jeg fortelle hva dere har gjort, hva dere er i stand til å gjøre, hvor langt dere er i stand til å gå, det er nesten ikke til å begripe. Folk trodde meg ikke, de syntes jeg var brutal, de syntes jeg var slem, og de ønsket ikke å tro at det var sant det jeg sa. Nå er et helt samfunn blitt utsatt for det samme, og folk tror meg nå. Nå er det for sent. De syntes jeg lagde bråk, også mine egne kollegaer. Kan vi ikke ha litt hyggelig her? Du lager så mye støy. Så ble sykehuset lagt ned, ikke så mye støy.
Men i ettertid har det vært et helvete hele Telemark. Nå er det katastrofe i helsevesenet i Telemark. Man la ned et sykehus uten risikoanalyser, uten noe som helst forberedelser, og her står vi. Men bare for å spørre deg, fikk du overhodet ingen støtte i ditt eget forbund? Nei, altså jeg var Hvorfor med ikke? En periode, hadde advokat, og midt i fasen så trakk de seg. Når vi skulle gå rettens vei, om de hadde rett til å si meg opp etter 30 år, jeg hadde 30 års ansiennitet, 30 år i sykepleierforbundet og 30 år på sykehuset, hadde gått alle gradene og var blitt headhuntet til en lederstilling. Nei, da syntes de ikke at de hadde noe god sak, kunne jeg ikke finne meg en annen jobb. Og jeg har et opprør mot sykepleierforbundet i dag. Jeg skrev i november 2015 et åpent brev i Norsk sykepleierforbund, eller i sykepleierbladet. Ikke fått svar. Jeg har ikke fått svar på noen henvendelser i 5 år. Jeg har skrevet både mailer og brev, og i hvert fall bedt om bekreftelse på at jeg har fått det jeg har skrevet. Jeg har ikke fått det engang. Så nå har jeg skrevet et nytt leseinnlegg som jeg gjorde ferdig i dag, og det er spørsmålet mitt, er NSF med i fryktkulturen og lage fryktkulturen? For man kan ikke stå som varsler helt mot spikk alene. Fordi at det gir et signal da til ledelsen at her kan du bare ta, og det gjorde de med meg. Jeg hadde ingen beskyttelse, jeg var alene, måtte skaffe egen advokat. Til slutt så, det går jo ikke. Det er ikke menneskelig å stå i det. Og man kan jo ikke anbefale andre å bli ødelagt. Så det har vært en brutal sak, og jeg savner veldig Norsk Sykepleierforbund. Hva ja, mener de? Det skjønner jeg godt. Takk skal du ha for det sterkt personlige innlegget. Karl Morten, det er to hender til der nede, ja. Ja. Bare trekk, det er massevis av snor å gå på. Hei, Ina Lindahl Nyrud. Jeg er medierettsadvokat i Norsk Journalistlag. Kan for øvrig fortelle at Stavanger Aftenblad fikk pris i helgen for dekningen av denne varslesaken, og den skulle vel prisen gått også til varsleren selv. Men jeg synes at mitt innlegg her passer litt til det som jeg har sagt fra de to forestående her, fordi mitt spørsmål er egentlig, hvor er fagforeningens advokater på banen her? Det er klart at hvis man rettslig ser på hva varsling etter arbeidsmiljøloven er, så er det å si fra om kritikkverdige forhold på, i virksomheten. Og sånn sett så utifra hva jeg hører i salen, og hva jeg i det siste har lest om saker i mediene om dette, så hører det ganske enkelt ut at her er vi innenfor varslingssaker, hvor jo, sakene har et sterkere vern enn den vanlige ytringsfriheten som alle og enhver har. Men en annen ting er at for 2 dager siden så stilte presseorganisasjonene mannsterke opp i Stortinget, i arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget, fordi i et dokument 8-forslag så ligger det nå et forslag om sterkere vern av varslere, hvor man går detaljert til verks og ser på konkrete forbedringspunkter. Presseorganisasjonene er ikke fornøyd med dagens varslerbestemmelser. Vi mener jo at dette går utover borgernes informasjonsbehov, hvor da pressen er de som skal videreformidle dette. Men der satt vi på høringen og la frem eksempler fra helsevesenet som var offentlig kjent. Men hvorfor var det ingen fra legeforeningenes fagforeninger der som kunne fortelle mer av disse eksemplene enn det vi kunne gjøre? Og når det er sagt, bare en liten digresjon på slutten. Mitt innlegg bestod av å snakke om kildevernet. Og jeg mener også kan være viktig å se på at vern av varslere også må ses i sammenheng med at veldig mange varslere er journalisters anonyme kilder. Så vi gikk da, så vårt forslag gikk nærmere inn på å styrke kildevernet ved den svenske modellen. Men igjen, tilbake til hovedpoenget. Hvor er fagforeningens advokater? Ja, du og din sidemann, holdt jeg på å si, ja. Som tross alt representerer en av de sentrale fagforeningene, ja. Ja, nå representerer ikke jeg legeforeningen lenger. Nei, men, du gjør ikke noe. Jeg vil bare si at det med kildevern og varslevern, det er jo veldig nært forbundet. Det er akkurat samme type begrunnelse. Mm. Når det gjelder fagforening, så vil jeg si at stadig mer av vår kapasitet gikk til varslersaker og bekymringssaker. Og vi laget en strategi og jobbet med veldig mange av enkeltsakene. En som er kjent er jo Spar-saken.
Og det var mange av de sakene vi ønsket å ta inn for retten. Men altså her må jo medlemmer også ønske det, og vi vet av erfaring hvilken belastning det er og hvilken risiko det er. Så her tenker man nok litt mer overordnet at det ikke advokatene som skal ordne opp I disse systemproblemene. Altså det bør ikke være, altså vi kan få 10, 20, 30 saker for retten, kanskje vinne halvparten av det, og problemet består. For det her et grunnleggende strukturproblem, hvor man ikke tåler offentlig innsyn, man tåler ikke ytringsfrihet, altså de vanlige spillereglene I samfunnet, og det må vi gjøre noe med. Det der vi må jobbe, og ikke bruke millioner på advokathonorarer. Men ja, jeg kan komme tilbake til det med ukultur. Fordi det, disse sakene viser jo, altså denne kulturen den får spre seg. Altså en ting at en sykehusledelse eller ROF-ledelse bruker millioner av kroner på advokater for å forfølge ansatte, eller millioner av kroner på First House for å fremstille sykehuset I et glanset bilde. Men det som skjer da gjennom med disse mekanismene at det forplanter seg ned I organisasjonen, så meningsytringer tåles ikke lenger. Mm. Og det klart at meningsytringer må man jo ha. Hvem det som debatterer nedleggelse av et lite lokalsykehus? Skal det ansvaret ligge internt I en styringslinje I lukkede rom, eller skal det være en del av samfunnsdebatten hvor de ansatte og pasienter befolkningen med? Jeg tenker jo at det opplagt at det siste må legges til grunn, at det et samfunnsspørsmål, og ikke bare spørsmål for de regionale helseforetakene. Altså når strukturproblemer møter kulturproblemer, så sitter du I smørja, for å si det forsiktig. Ja. Grimstor, legeforeningen. Ja, hvis vi ser på noen av de store sakene vi har hatt, for eksempel dette med ventelistejukse på Bærum sykehus, så har jo det... Det ble jo en stor sak, men praksisen har jo bare blitt videreført. Det har jo ikke skjedd noen endring. Vi står I en samme situasjon med omfattende triksing med ventelister også I dag. Hvis vi ser på belegg for eksempel, som man var veldig opptatt av rundt årtusenskiftet, at ikke det måtte være sånn at det var overfylt I sykehus, så kom helsetilsynet med noen anbefalinger. Det skulle ikke være mer enn 90% belegg. Det skulle rykkes det siste over 95% belegg. Det tilfelle på halvparten av alle sykehusavdelinger I Norge I dag. Sånn at det liksom ikke varsling kan ikke løse alle disse problemene her. Når det sagt, så opplever nok vi det I legeforeningen som et stort problem, at vi har så mange sånne saker. Vi har akkurat innstilt på å oppruste vår juridiske bemanning betydelig. Så det helt opplagt at vi må jo svare på den utfordringen, men det altså ikke løsningen på, for dette et strukturelt problem som må løses strukturelt. Altså hvis du ser på årsrapportene fra disse regionale helseforetakene, så står det ingenting der om at det noen problemer I tjenesten I det hele tatt. Sånn at det Even opplevde, at det var veldig vanskelig å få denne saken inn for styret som et problem, det, sånn det jo gjennomgående I styringen av spesialisthelsetjenesten nå. I tillegg har vi altså to styrenivå etter hverandre som begge jobber for å unngå at denne informasjonen tilflyter de som har ansvaret for tjenestene. Men la oss heller ikke glemme at varsling jo altså en måte å gjøre offentligheten oppmerksom på skjevheter I systemene på. Altså varsling jo primært et element I den demokratiske prosess, hvor som kan vekke folks oppmerksomhet, folks indignasjon over at tingene som de for å sette de politiske beslutningstagerne under press. Bare sånn at de prinsippene der. Wyller? Ja, jeg har dårlig stemme I dag. Torgeir Brun Wyller heter jeg. Nei, ikke verre enn min. Jeg professor I geriatri på Universitetet I Oslo og leder for helsetjenesteaksjonen. Jeg vil takke Norske Penn for at dere arrangerer dette møtet, som jo har vakt stor interesse. Og jeg veldig enig, ikke minst med Kjersti Befrings analyse av dette her. Det et samfunnsproblem. Det vår grunnlovsfestede ytringsfrihet I praksis ikke noe verd, fordi du kan tenke deg hvor mye de har lært av... at sivilombudsmannen felte Rana kommune. Nå har alle kommunenes og helseforetakenes jurister lært hvordan de skal begrunne det bedre og mer vanntett, slik at det neste gang noen skal peses ut, så det I hvert fall ikke blir tatt på den måten. Ikke sant? Politikerne sitter hjelpeløse på sidelinjen som sprellemenn og sjokkert og sånn, men det de har I grunn ingenting å si. Jonas Gahr Støre fra den foregående rødgrønne regjeringen snakket om at han skulle ha en brutal åpenhet. Vi var og snakket med ham. Han var omgitt av 15 byråkrater da vi var I møte. Det var ikke mye åpenhet I det møtet.
Bent Høie var virket oppriktig bekymret for dette da han var stortingsrepresentant, etter at han ble statsråd. Skal du ha takk for den bekymringen og hva han nå bekymret for? Fordi ledende politikere, når de får posisjon, de tar suffli. De forteller det de blir bedt om å fortelle. Og enigheten her i denne forsamlingen er jo rørende, og det er på en måte også veldig symptomatisk at det ikke har vært mulig å få noen til å komme her og stå opp for det motsatte synet, og stå opp for helsepersonellets lojalitetsplikt overfor sin arbeidsgiver, ikke sant? Det er ingen som vil stå frem og forsvare det i det hele tatt. Så vi kan sitte her og være rørende enige, men egentlig er det ingen som har noe, altså alle har gode analyser av hva som skjer, men ingen har jo gode analyser av hva vi kan gjøre for å få det annerledes. Vi kan sitte her og være så enige vi vil, men det hjelper ikke. Dagens Næringsliv hadde 14 sider, eller hva det var for 2 uker siden, med Even Reinertsen som frontfigur. Kjempeflott oppslag. Fikk ikke en kommentar, ikke sant? Så dette peller på en måte av. Jeg vet ikke om noe nytte, men det noen av oss da har gjort, er å etablere helsetjenesteaksjonen i håp om at det skal mobilisere en mot, altså organisere de som ønsker et alternativ, slik at man forhåpentligvis etter hvert kan bygge såpass mye innflytelse at vi ikke kan overses, at det kanskje kan hjelpe. Jeg vet jo ikke om dette vil gå. Til nå har vi kommet til snaut 1000 medlemmer, og det er ingenting i forhold til problemets størrelse, men det er vår måte å gjøre det på, å se om det er mulig å bygge en motkraft som etter hvert kan bli sterk nok til at den ikke kan ignoreres. Det vil helt sikkert ta lang tid, men det er det vi forsøker på. Så da vil jeg nytte sjansen til å reklamere for helsetjenesteaksjonen. Jeg har med meg noen få flyers og noen få eksemplarer av prinsipprogrammet. De som ikke kan få det, de kan gå inn på helsetjenesteaksjonen.no. Vi jobber ikke bare med varslersaker, men vi tror at, som mange har påpekt her, disse sakene er et symptom på en styringsmessig ukultur i helsetjenesten som har mange andre fasetter også, og som vi forsøker å jobbe bredt med. Du har ikke fått hjelp fra First House til det PR-materialet, vil jeg håpe. Det er veldig bra. Da har jeg 4 stykker på talerlisten. Det er deg først med den gule lappen på, og så er det deg. Og så er det en rundt hjørnet der, ja. Og så er det Kai Siebern aller bakerst. Og så er det Karin, ja. Hvordan gjør vi dette? Altså, vi har 12 minutter igjen, boys and girls. Kjører litt overtid. Og kjører i korte, fyndige innlegg, hvis vi kan begynne. Ja, jeg heter Henning Økland, og jeg har jobbet med Torgeir i geriatrisk avdeling til jeg mistet jobben min der. Og jeg er spesialist i indre medisin og geriatri, og jeg er foretakstillitsvalgt på Oslo Universitetssykehus for alle de yngre legene. Problemet her er jo det at man har allianser også blant politikerne, fordi de vil jo at man skal gjøre alt, og så vil de betale minst mulig for det. Så dere er jo de som fremmer fryktkulturen først og fremst, fordi det er jo en stor fryktkultur blant direktørene også, som er redde for å ikke holde budsjettene. Og den fryktkulturen, den ber seg bare nedover. Mm. Og den fryktkulturen, den er også på det laveste nivået. Og det å stå opp for en kollega som har blitt utsatt for hersketeknikker, det er vanskelig. Veldig vanskelig. Og det nytter jo, du kan ikke gå til en advokat. Altså jeg som foretakstillitsvalgt, jeg får mange saker hele tiden. Men folk vil ikke snakke om det, for det er ydmykende. De blir utsatt fra, altså overlegene er redde for at de underordnede gjør god nok jobb, og derfor så får de beskjed om at de må jobbe mer effektivt. Eller du gjør ikke en bra nok jobb, du passer ikke på sykehus. Sånt er det jo hele tiden, så dette er jo en kultur som går hele linja ned fra øverst til nederst. Mm. Og der står vi jo ansvarlige alle sammen. Men det er ikke lett når du får beskjed om at du er ikke bra nok, du duger ikke. Jeg lurer på om vi skal gi Karin Andersen ordet her, ja, før vi går videre til de neste. Ja, det var veldig mange ting, men først, altså, hvis vi skal løse dette, så må vi jobbe sammen. Da ser jeg dere, og så må dere ikke nulle ut meg. Jeg sier dette såpass tydelig, fordi det høres ut som det liksom er ingen som er enig med dere, men det er noen som er enig med dere, og da må vi jobbe sammen om det, for det er det eneste måten å få det til på. Jeg tror veldig mange er enige om dette. Det er bare at vi er nødt til å finne liksom
den måten å gjøre det på, gå fram på, for å endre strukturene, for det liksom hovedproblemet. Det andre å endre kulturene. Og der ringte det veldig bjelle inn i huet mitt når de sier at jeg fikk ikke noe hjelp av fagforeningen min. Altså jeg har vært fagforeningsmenneske i hele mitt liv selv, men når vi behandlet sakene om varsling i Stortinget, så var det veldig mye om og men fra arbeidstakerorganisasjonene. Og det har jo noe med disse strukturene, for de har også selv en del av strukturene. I tillitsmannsapparatet blir ofte en innvevd del i ledelsen, og blir en del av det systemet som da man kritiserer. Mm. Så der så jeg veldig tydelig at det var noen problemer. Og det kom jo selvfølgelig av noe av dette her med at det er fryktkultur og så videre i systemet. Men det handler også om at man av og til må si fra på faglig grunnlag at det er noen kolleger her som ikke gjør jobben ordentlig. Og det, da også dukker det opp en slags form for lojalitet som er noe annet enn den der fryktkultur-pervers lojaliteten, men som har noe med en sånn kollegial lojalitet som også utspiller seg. Og derfor så mener jeg at her er vi nødt til å diskutere dette, og jeg har gått mye lenger enn det fagbevegelsen ønsker på dette området, fordi de ønsker å gå litt kortere enn det vi har gjort. Mm. Og så er det altså mange, var du tok opp dette her med at det ble inngått et forlik. Jeg har snakket med ganske mange varslere som har sagt til meg at du må fremme lovforslag om at det skal være forbudt å inngå forlik. For da får du aldri til den endringen som må til, fordi man inngår forlik, og så blir det lagt lokk på det som var problemet med varslinga, og så er det business as usual fortsatt. Men samtidig så tenker jeg at det er en fæl situasjon å sette mange i, fordi at det er, altså for den enkelte kan det være en løsning, men det løser jo ikke det har blitt varslet om, når man inngår et forlik, og det ikke liksom ting blir rettet på. Da var det et innlegg der, Karl Morten, helt forreste benk ved siden av Rune. Ja, mitt navn Farida Ahmadi. Jeg sosialantropolog. Og dette min versling på engelsk, Silent Scream. Og på norsk Tause Skrik. Og snart kommer på kurdisk og kinesisk og men dessverre i Norge er taus. Og jeg ønsker at panelet, og du også skjønner meg, men kanskje ikke lest boken min, og ikke ønsket å lese den, og høre og praktisere motsatt av det. Det som jeg ønsker å paneldebatten forklare for meg, hva mener dere om passiv mestringsstrategier? Det som jeg fant ut i dette, det en dobbelt undertrykkelse med minoriteter generelt, særlig kvinner. Og de har, mitt spørsmål var at jeg kom fra Afghanistan. Og hele i motstandsbevegelsen, jeg jobbet i landsbyer i Afghanistan som legeassistent. Og jeg reiste i forskjellige landsbyer i Afghanistan. Og når jeg kommer på den ghettoområdet, ser kvinner med samme problem. Og det var samme år som Norge ble kåret verdens beste land å bo i. Rett og slett, jeg gråt i heisen på Hamrud. Og jeg sette, og den dagen som jeg gråt i heisen, sette, velget denne navn og sa til Thomas Ilan Eriksson at dette sånn. Og han sa til meg, kunne du skrive en anonym oppgave bare for myndigheten? Men altså, myndigheten har en del av problemet. Jeg skriver til hvem? Og jeg gråt, og jeg måtte skifte veileder, og en av veilederne mine, en flott professor satte her, satte der og ga meg flott veiledning, og resultatet dette her. Og vær så snill, si meg hvor jeg skal gå og varsle dette. Dette ble skrevet, forsket på 2008, og der det var en kvinne som klarte ikke å egentlig miste jobben sin,
Og da havnet vi i misjon. Kristne organisasjonen samarbeider med alle mange forskjellige typer av menigheter i dette landet og undertrykket kvinner. Og Elsa, ministeren av Taliban, var i dette landet og hadde imam, var imam i dette landet. Og fikk les norsk jihad. Og les hvordan er kvinner. Og vær så snill, si dette, hvor jeg skal gå og varsle dette. Takk skal hvordan du ha. Hvordan er denne systemet? Da har vi fått et konkret spørsmål til panelet som vi slipper til etterpå. Vi må bare ta med oss de to innleggene vi har her. Det var damen rundt hjørnet. Til venstre for deg. Der. Ja, jeg heter Inge Kragnius. Jeg jobber også i Sykehus Innlandet som psykiater. Har jobbet der i 15 år og har nå valgt å si opp min stilling. Og går til egentlig ingenting. Jeg har ingen jobb å gå til. Så på en måte føler jeg at jeg er en varsler fordi at jeg klarer ikke i de forskjellige stedene jeg har jobbet å få til noe jeg nå mener er faglig forsvarlig. Altså jeg må da jobbe 60 timer i uka, det har jeg ikke helse til. Min sak, eller meg som person, er jo ikke interessant i det hele tatt, men når jeg prøver å fortelle dette til vi som jobber i psykiatrien og de som leder Sykehuset Innlandet, så er det total taushet. Så man kan snakke om ytringsfrihet, men jeg har jo lyst til at det skulle ha innført en ytringsplikt fra de som har et ansvar for å styre. Og det er vel å merke, psykiatrien er et lavstatusyrke, så det er vel å merke veldig vanskelig å rekruttere psykiatere. Så jeg vet jo på en måte at jeg er mangelvare, jeg har lyst til å jobbe i det offentlige, og jeg føler at jeg nå går inn og svikter, og da sannsynligvis kommer til å jobbe privat, hvor pasienten må betale full betaling selv. Så jeg sørger. Men jeg synes at det som har kommet her frem er veldig viktig, og at denne tausheten er på en måte noe jeg også ser i psykiatrien, at på mange måter så synes jeg det er enda mer aggressivt enn å være i krig, altså ikke ordentlig krig selvfølgelig, men det å tross alt ha en dialog om en sak, hvorvidt det var riktig eller galt, men når det bare er taushet og avvisning og totalt stille, det er det jeg på en måte også personlig føler rammer aller verst, fordi jeg da betviler, selv om altså jeg måtte bruke veldig mye krefter på om jeg nå egentlig er intelligent nok til å skjønne hva jeg driver med, og det å stå helt alene. Og jeg har vært med på hele prosessen hvor vi i 2006 laget politisk streik. Vi gikk i fakkeltog for psykiatrien. Nå skal de legge ned, altså de har gnagd inn til beinet, nå skal de gnage av beinet og ta plasser fra unge schizofrene, og det er helt tyst i Innlandet, de sier ikke et ord. Så jeg vil bare for så vidt avslutte med at vi må alle gjøre noe, og jeg har også stilt meg til rådighet for styret i helsetjenesteaksjonen og kan bare reklamere for det, at vi må på banen, vi må få politikerne på banen, vi må få journalistene til å skrive, og vi må selvfølgelig ikke gi opp, og tusen takk for at vi fikk lov å være her. Ja, når Willer synes det er litt leit at det er så stor enighet og skjønnhet i forsamlingen, og alle synes dette er en fiende å såre vel, så henger jeg meg litt på deg, Karin, hvor du da trekker opp akkurat dette kulturspørsmålet ditt og sier at det er en del andre ting her. Og siden det er så mange helsearbeidere ridende på sine hvite gangere rundt her i benkeradene, så har jeg lyst til å vri det litt grann helt på tampen, bare for å gjøre det litt mer uryddig, og det er de kollegiale forholdene. Altså bransjer som beskytter hverandre. Og fra rettspleien så kan jeg da i hvert fall vise til at når en kirurg driter seg ut på et sykehus i syd i landet her, og ødelegger en pasient ved en skikkelig skade, det kommer til erstatningssøksmål, saken kommer for retten, og så er det da snakk om noen som kan bevitne at denne kirurgen gjorde en skikkelig blemme, og her er det grunn til å gå videre. Da er det klin umulig å få andre kirurger til å stille opp og vitne, og i en konkret sak jeg kjenner, så var det altså slik at det dukket opp en djerv kirurg på som hadde vært på dette sykehuset, og han ville gjerne stille seg til rådighet og bevitne at her var det gjort en alvorlig skade,
og man skulle gå igjennom dette med ansvarsforhold og alt. Den stakkars kirurgen befant seg da på et annet sykehus i Norge, og dagen etter at sykehusets og legenes advokat var orientert om at han ville vitne, så snerret det andre overleger og kolleger og kirurger forbi på gangen og sa din jævla kvisling. Altså, jeg bare vil si at akkurat det der kollegiale og den måten å beskytte hverandre på, det er en side av hele varslingsproblematikken det også. Ok, der har vi i hvert fall en motrøst. Vi er kommet til den definitive enden av dette, det vil si vi har passert slutten av dette programmet, for å si det sånn. Altså en av fordelene, en av lykkefølelsene ved å være pensjonert fra NRK er at man ikke lenger har inspisienter som går rundt og gir tegn på at han vil skjære hodet av deg med en rusten kniv, som du jo gjerne gjør når det nærmer seg slutten. Men vi lar panelet få en rask oppsummering før vi gir oss. Befring først. Jeg har bare lyst til å kommentere det Kai Siberen tar opp, for det var jo situasjonen på 80- og 90-tallet. Jeg kjenner mange saker hvor det var et veldig kollegialt press, blant annet i privatsaken i Østfold i 1993, og flere andre saker hvor dette oppstod. Det er ikke situasjonen i dag, fordi erstatningssaker går ikke lenger for domstolene. Og det er blitt en annet press her lagt inn et annet sted. Altså nå er det, vi har en norsk pasientskadeordning, den kom først som en forsøksordning fra 1987 og som en fast ordning fra 2003. Det gjør at de sakene er borte. Det som skjer nå, det er at man varsler internt om brudd på 3-3 og 3-3A, altså i spesialisthelsetjenesteloven, og så får mange en trussel tilbake fra ledelsen. Og jeg kan si at jeg kjenner til litt for mange av den type saker, hvor kollegiet står sammen om varslingen, men hvor det er ledelsen, altså inndelingen, er litt annerledes. Så det er et press nedover. Når det gjelder det som er tatt opp med press fra Stortinget, så tror jeg ikke det er riktig. Fryktkulturen starter ikke Stortinget. Min teori er at fryktkulturen starter i styringslinja, i ROF-ene, og med departementet som eierrepresentant. Fordi dette er en ukultur som egentlig ikke har med systemet som sånn å gjøre, men som nå får lov å boltre seg. Den har utartet seg. Så Stortinget, de sitter litt for uinformert på sidelinja. Det er min analyse av det. Ok. Grimsgaard, vil du ha en siste replikk? Nei, jeg har bare lyst til å si at altså, det er selvfølgelig veldig mye forskjellige ting som seiler under varsling, og jeg er helt enig med Kai Siberen. Det er ikke noe sånn at vi som tilhører Legeforeningen eller Sykepleierforbundet er noe spesielt, noe forbilder disse sakene. Veldig mange av disse sakene dreier seg om våre egne kolleger. Jeg mener at vi har mye å gjøre der, og Olav Røise som sitter foran her har jo vært blant de viktigste eksponentene for å få inn en helt annen kultur i legekollegiet spesielt. Så jeg tror ikke vi er uenige om det. Og så mener jeg altså at jeg tror ikke det er en skillelinje, går ikke på hvilken fagtilhørighet du har, men vi har altså et system hvor manglene blir tildekket ned i sykehusene i alt for stor grad, og da får du da ender veldig mange av disse historiene i VG i stedet for at de går innad i organisasjonen og blir ryddet opp der, og det skyldes at etter mitt syn da, at man i denne styringslinjen ikke vil rapportere problemene opp til ministeren som da har ansvaret for disse tjenestene. Takk skal du ha, Karin Andersen. Ja, nei, jeg opplever ikke at Stortinget som sådan er uinteressert eller ønsker å skape en sånn fryktkultur. Altså Stortinget tar ofte fatt i disse her enkeltsakene da, når de kommer i VG. Og så er det litt ballade. Men liksom, man tar ikke den strukturdebatten om hvordan er det disse strukturene oppstår som gjør at denne perversiteten kan på en måte fortsette å leve. Og ikke liksom, nok går inn i hvordan man kan få vekk det. Så dette at manglene tildekkes og så videre, fordi at det skal litt til å kunne gå inn i det, og jeg mener også at vi har en feil system på Stortinget når det er kontroll- og konstitusjonskomiteen som får Riksrevisjonens rapporter. Det mener jeg skulle gå til fagkomiteene, sånn at du kan følge opp det faglige i fagkomiteen din. Og så bare helt til slutt dette, det er flere av dere, og du var jo spesielt inne på det, så man blir jo syk av dette. Men det ser vi jo på en måte i veldig mye av det man holder på med alle disse yrkene som du sier, det er jo det er faglig høy standard, det er en relasjon,
Og det et kjempeansvar med en alt for få folk på jobb og alt for lite, ikke sant? Og dette her setter seg jo i kropp og sinn på folk, sånn at folk blir syke av det også. Det ser vi jo på statistikken, og det jo av mine store spørsmålstegn som jeg tok opp i Stortinget senest for en par dager siden. Liksom. Hvorfor går ikke alarmen når vi ser at her det kjempestore sykefravær? I disse yrkene som selv kompetente på helse. Men det går jo på helsa løs når du må drive over vold på din faglige integritet hele tiden når du skal gjøre jobben din. Ja. Takk, takk. Elleberg. Ja, veldig kort. Det har vært fantastisk å være her, bare for å ha sagt det. Jeg synes det så mye viktig som blir sagt. Og vi har snakket sammen lenge om disse spørsmålene. Nå må noe skje. Og da tenker jeg, to ting. Det ene at du må få med deg flere, og det får du helt sikkert, og så må du invitere bredt til diskusjoner og sette, da må det også komme de som ikke skjønner eller ikke vil skjønne, da må de også komme, altså det min ønsketenkning. Vi må i Stortinget, det det ene. Det andre at for all del, folkens, ta vare på hverandre. Altså dere som vet om noen som ikke har det greit, støtt de. Få med dere andre og støtt de. Var det noe jeg møtte underveis i prosjektet mitt når jeg reiste rundt i landet, så var det at mange ble gående alene. Og det kjempefarlig. Det var flere som jeg nevnte som hadde vært på randen av å ta sitt eget liv. Sånn skal vi ikke ha det. Så ta vare på hverandre og lure på om noen har det bra. Spør hvordan har du det egentlig? Gjør det, for det kan redde folk, og det kan gjøre også at man blir litt mer sånn sammen. Vi må få et opprør nedenfra. Noe annet tror vi ikke på. Takk. Bravo. En vennlig, vennlig oppfordring til revolusjon, det der. Ja, ja. Hvor er det Dirk Saustad? Ja, tusen takk. Jeg synes det har vært gjort inntrykk å være her og høre på innleggen fra salen, ikke minst. Jeg har lyst til å si det at da min sak kom opp i offentligheten, så opplevde jeg det at veldig mange folk kontaktet meg som følte at de hadde blitt behandlet dårlig, ikke bare i helsevesenet, men i samfunnet. Og det gjorde også veldig sterkt inntrykk på meg. Og da følte jeg at jeg hadde en oppgave. Og så det dette, man kan bli syk av det, ja. Hvis man er så uheldig å få Ebola, men man overlever, så har man også blitt immun. Og jeg kan si for min egen del, jeg tror at jeg er ikke redd for noen i dette systemet lenger. Og jeg tror administrasjonen vet det. Det er ikke ofte en debattleder må avslutte en debatt med å si at dette var mye sterkere enn jeg trodde det ville bli. Jeg tror jeg må liksom konkludere med omskrivning av et gammelt ordtak om at jeg stadig rystet, men på et mye høyere nivå. Takk skal dere ha alle sammen. Og så gir jeg ord til deg, Rune. Ja, på vegne av styret i Norsk Penn vil jeg takke alle sammen, dere som kom hit, dere som delte erfaringer, og minner om, jeg har mistanke om at det mange i helsevesenet, fortell om at det blir lagt ut på hjemmesidene våre, opptak av alt dette som flere kan dele. Og takk også til Torgeir Brun-Müller i helsetjenestaksjonen for å være med og arrangere og forberede dette. Takk til Even Reinertsen, som delte sine erfaringer. Takk til et strålende panel, som bidro til å heve denne debatten på et veldig bra nivå. Og ikke minst, takk til Christian Borg for å lede dette på en glimrende måte. Vi driver med ord, så dere får en bokgave alle sammen. Vel hjem!